Arduino-programmering kan som sagt deles inn i tre hoveddeler. Struktur, variabler og funksjoner. Vi har sett på variabler, nå skal vi se litt på dette med strukturer. Her har vi da en slide med litt oversikt over kontrollstrukturen som vi kommer til å jobbe med. Vi har valg. Det er typisk if, if else, eller noe som heter switch case. Så har vi løkke eller gjentagelser, repetisjoner, og det er da for, while og do while funksjon. Eller, ja. Og så har vi da avbrytelser, som vi kan avbryte enten en while eller en for funksjon eller så videre, og da har vi break, continue og return. I tillegg så er det en funksjon som heter go to, men den brukes lite, og vi skal nok klare oss uten den inntil videre. Nå skal vi se på valg, og det var altså typisk if-funksjoner, if-else eller switch case. Så her har vi en eksempel på en if-funksjon som er satt opp. Og den starter med en kodeordet if, for å indikere at dette er en viss funksjon. Og det vi sjekker der, det er om noe er sant, altså vi sjekker en betingelse, og så sammenligner vi om den er sant. Så if tid, det er en variabel tid, er lik 500, så skal den gjøre det som står inne i klammeparentesen her. Hvis den tiden her ikke er lik 500, så vil han ikke gjøre noen av de tingene som er innenfor disse klammeparentesene. Det som er verdt å merke seg her, det er blant annet at vi bruker to likhetstegn for å si er lik her. Og hvis vi ser i tekstboksen her på siden, så ser vi for eksempel x er lik y, altså da kontrollerer vi om det er sant at x og y er det samme. Så har vi utropstegn og likhetstegn, det betyr det at hvis x og y ikke er det samme, så skal han gjøre det som er inne i funksjonen. Så kan vi si at hvis x er mindre enn y, så skal han gjøre det. Hvis x er større enn y, hvis x er mindre enn eller lik y, og større enn eller lik y. Og her er det lenket til hvor du kan lese mer om disse sammenligningsoperatorene. Dette er hentet jeg fra Arduino-siden. Så nå går jeg litt videre og tar en if-else-setning, og den sier altså, hvis dette er sant, så skal han gjøre det. Hvis det ikke er sant, så skal han gjøre noe annet. Så vi starter først med å si if, og så har vi en variabel, tid, er større enn 500. Og så har vi lagt til en logisk operator. Når vi ser de to ågene, så betyr det og. Så hvis tid er større enn 500, og tid er mindre enn 800. Så jeg vil si altså alltid mellom 500 og 800, hvis tid er mellom der, så skal han utføre den funksjonen her, som er da å sette lyset til slå på lyset. Hvis ikke, else, så skal han gjøre det som står inni her. Da er det sånn at alltid hvis dette her er sant, gjør han det som er inni. Hvis ikke, så gjør han den funksjonen her. Disse logiske operatorene er viktige å passe på. Vi har to og-symbol, det betyr og eller and. Så har vi to pipe. Det er altså den knappen som er til venstre for en på tastaturet. To sånne strek, loddrette streker betyr eller. Og så har vi da utropstegn som betyr ikke. Så hvis vi ser her oppe, så sier vi et utropstegn og et likhetstegn betyr altså ikke, hvis x ikke er like y, for eksempel. Den siste valgbetingelsen vi skal se på, det er det som kalles switch case. Og her har vi da altså kodeordet switch, som sier at vi nå skal vi velge blant en serie av muligheter. Og da sier vi at variabelen her er tid,
Og så sier vi case 500. Det vil si at hvis tid er lik 500, så skal han gjøre dette her. Så skal han break. Da går han ut av funksjonen. Da ser han ikke på det som kommer etterpå. Derimot, hvis tid ikke er 500, så ser han er tid 600. Og hvis tid er lik 600, ja, så gjør han det som er inni her, går til break og går ut. Og likevel, hvis tid ikke er 600, så ser han er tid 700. Og hvis det er det, så gjør han det som er inni der, går til break og går ut. Legg merke til at hvis for eksempel tid er 501, så vil han ikke treffe på noen av disse her. Da vil han gå gjennom alle disse her. Da vil han se først, er den 500, er den 600, er den 700. Når han får nei på alle sammen og kommer til siste klampunktesen, så fortsetter han bare programkoden nedover. Vi skal nå se litt på et eksempel der vi bruker en viss funksjon i praksis.